Hola amigos. Ja, nå er det lenge siden sist videoblogg. Og det har litt med at det har ikke bare vært kjekt, rett og slett. Jeg har fått et alvorlig angrep mot alt vi holder på med. På Facebook, fra en norsk datingside, så har rett og slett gjort livet rett og slett litt uhyggelig. Fordi at dette her, det har da blitt publisert på hver eneste profil og hver eneste side i hver eneste gruppe. Nå har jo i hvert fall jeg i det minste klart å ta kontrollen på det, men stakkars kapten Sabeltann, han har ikke klart å ta kontrollen tilbake. Så han, kapten Sabeltann, han sender fremdeles kjekke invitasjoner til små unger. Det er rett og slett så frustrerende at jeg følte jo at alt vi noensinne hadde bygd opp, holdt på å gå til grunne. Det var egentlig nesten like gale som det som skjedde i slutten av mai i fjor med Krøllen. Og når det gjelder Krøllen, så skal jeg bare si noe veldig kort, så skal jeg aldri mer snakke om den, for den er faktisk ikke verd å snakke om. Den kunstutstillingen i Elven, den er avlyst. Det er rett og slett å gi han for mye oppmerksomhet. Han fortjener ikke det. Ikke etter det han gjorde mot oss. Så skal ikke han ha mer oppmerksomhet her. Hva jeg skal gjøre med de bildene som står nede i kjelleren, det aner jeg ikke. De kunne sikkert glede mange, for de er veldig fine. Men jeg vil ikke se dem, så jeg vil ikke få hengt dem opp til et sted her i byen. Og nei, de må bare ødelegges, men ikke på den måten. Ellers så har solen og sommeren kommet her til Merida omsider. Det har jo vært kanskje den kaldeste og tristeste våren vi har hatt noensinne. Men nå er det over. Og så disse tre tingene på toppen av det hele. Altså at jeg sitter oppe alle dager og så publiserer Krøllen et bilde av et kunstverk akkurat så ingenting skulle ha skjedd. Og så kommer denne kjekke siden. Og så dårlig vær på toppen av det hele. Og så et blodtrykk, altså 174 over 114 hadde jeg på grunn av denne kjekke siden. Det må sikkert være bortimot verdensrekord i blodtrykk, det. Men, jeg skal ikke si noe mer negativt fremover nå, for nå er det sol, nå er det sommer på. I slutten av måneden, da kommer Henning på besøk. Det gleder jeg meg veldig til, det skal bli enormt kjekt. Og så får du rett og slett, hvis det ikke blir fred på Facebook, altså, så er det ikke noe annet å gjøre enn å bare kutte ut, bare slette alt. Men altså, meningen var jo at det meg og Endre har holdt på med hele livet, all den kulturen vi har formidlet, at det skulle kunne ligge der på Facebook og nytes av mennesker om 1000 år. Men hvis en sånn en kjekke side spemmer ned disse sidene, så nytter jo ikke det. Da blir jo alt vi har gjort helt ødelagt. Og det er sånn som statsarkivet fungerer i dag, så må du rett og slett sikre historien selv. Altså statsarkivet sikrer ikke historien. Vi må sikre historien selv med å legge ut ETV på YouTube og på Facebook. Så vi trenger Facebook, vi er helt avhengige av det. Vi må ikke ha den ødelagt av en kjekkeside, hverken nå eller om 2000 år. For disse videoene er jo ment å være tilgjengelige for all fremtid. De kulturvideoene fra TV-sendingene til ETV. Så, jeg skal prøve å være litt mer positiv fremover. Men sånn som Facebook har oppført seg nå, og denne her statusoppdateringen til Krøllen med et nytt bilde, det var mer enn hva jeg tålte. Men nå har vi i hvert fall sol. Ha det riktig bra.